Trondheim. Nå kommer Bør Børson junior, ja! For nå drar jeg en tripp til Trondheim. Her kommer en konsul som har kløkt. For jeg har med en spekka lommebok. For en har pengesorgen sløkt. Nå trenger jeg ikke å ta inn hos en bybudvoll. Nå kan jeg ordne vel og ski på andre hold. Når det er aften, tennstund i staden, og Trondheimsfrøknan er blitt kold, da legger en Bør opp promenaden, slik at den havn på Ilevold. For det sitter man på alle benkene, de er så fine som kanel. Og listian de synes er reine Don Juan. Jeg svimer rundt på frie fotene hele natta lang. Ja, finn ei løkka i fine Trondheim, blir Ollerdal lite tess. Har du glatte, glade knitterpeng, treng du ikke gå ensom leng. Alt du trenger peng som grass, believe me baby. Alt du trenger peng som grass. God dagen, skjønne jomfru. Sidri er så ensom og tenker over edes skjebne. Jeg blas. Sigar. Er du bedrøvet? Bedrøvet? Ja, sånn bedraget av dem som elsker det kjæreste, eller hva er det? Hvem er det egentlig for en? Jeg er generaldirektør Bør Børson junior. Ja, visst, ja. Det kan du sette deg på. Takk som byr det. Det var trivelig, da. Tør seg anmode om damen sitt fulle navn? Spanderer de? Spanderer? Jeg har ikke noe penger, altså. Jeg har noe penger, men det er ikke mine. Det er han 12-årgrunnen som jeg kan sette i banken for han. Så han... Jeg kunne jo ta et kortsiktig lån, altså. Jeg gjør det. Så spanderer jeg. Laura. Laura Isaks. Unnskyld, er de dotter av han gamle fine konsul, Isaksen? Dotter til? Han fine gamle konsul, da. Ja, visst. Kan de se det, kanskje? Ja, det kan jeg se med en gang. Det er for jeg spurte damen, så jeg sa ikke det fra Isaksen. Hvor var det de var ifra, sa de? Nei. Nei, jeg er fra Ollerdal. Har de stor gård, eller? Å ja, det er mye stort i Ollerdal, da. Børson. Hvordan det går med den der spanderinga di, da? Kunne jo rive jeg en flaske brus, kanskje? Brus? Ja. Nei, spør den åpne ordentlig, da. En Lysholm, for eksempel. Lysholm? Det kjenner ikke, Anne. Så skal jeg presentere deg for den. Åler og ytver, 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 som min gode venn Kristianavenn, prokurist Olsen ved firma O.C. Bensen her i Trondheim, Brugrat-Siger. Prokurist Olsen? Kjenner de han? Å ja, meget vel. Han er en ordentlig fuling. Han skylder meg for mange netter. Mange netter skråt. Ja, så er de nattevakt, det. Men jeg er ikke redd. Det er bra det, omfru. Skal ikke være redd, nei.